I denne videoen her så tenkte jeg å vise hvordan regneoperasjonen vektoraddisjon fungerer. Vi skal se at man kan addere to vektorer, at rekkefølgen ikke spiller noen rolle, og at vektoraddisjon av vektorer med ulikt fortegn, det er det samme som subtraksjon. Så la oss bare sette i gang. Vektoraddisjon er en regneoperasjon som tar inn to vektorer og skaper en ny vektor. Det operasjonen gjør er at den legger sammen hver vektorkomponent fra inputvektorene. Dersom vi har en inputvektor a er lik axx-hat pluss ayy-hat, og en inputvektor b er lik bxx-hat pluss byy-hat, da vil vektoraddisjonen a pluss b være lik ax pluss bx, ay pluss by. Så vi tar altså x-komponenten pluss x-komponenten og y-komponenten pluss y-komponenten. Så vi adderer altså hver vektorkomponent for seg. Og det er ikke så rart, fordi x- og y-komponenten de representerer forskjellige retninger. Hvis vi nå tenker tilbake til videoserien om vektorer og vektorrom, så hadde vi der et eksempel med Mette som sitter i parken. Vektoren minus 4,2 var da vektoren som representerte veien fra Mette til søppelbøtta. Og i dette tilfellet her så sier da x-komponenten minus 4 at vi må bevege oss 4 meter til venstre for Mette, mens y-komponenten 2 den sier at vi må bevege oss 2 meter i retning rett frem fra Mette. Og rett frem og til venstre, det er to forskjellige retninger. Så vi kan ikke blande de sammen. Og det gjelder også generelt. Så når vi skal addere to vektorer, så er det derfor viktig at vi husker på at hver vektorkomponent den representerer noe helt eget, og kan dermed ikke bli blandet med noe annet enn andre vektorkomponenter av samme sort. Så derfor så adderer vi altså x-komponentene for seg og y-komponentene for seg. Nå skal vi vise hvordan vi kan tegne opp addisjon av to vektorer. Og vi skal se at rekkefølgen vi adderer ikke spiller noen rolle. Og til det så tenkte jeg at vi kan holde det generelt, så vi skal fortsette å benytte to generelle vektorer A og B. Da kan vi bare tegne opp, la oss si at dette er vektor A og dette er vektor B. Når vi da skal finne vektorkomponentene til vektor A og B, så er de avhengig av hvilket koordinatsystem vi bruker. Og nå kan vi si at vi bruker et koordinatsystem her, med disse retningene i x- og y-retning, da vil vektor A ha dette som x-komponent og dette som y-komponent, mens vektor B vil ha dette som x-komponent og dette som y-komponent. Når vi nå skal addere vektor A pluss vektor B, da starter vi med å gå veien vektor A, og så starter vi med vektor B fra det punktet der vektor A slutter. Så da kan vi bare flytte vektor B, sånn starter i punktet der vektor A slutter, sånn her. Dette her er det altså vi går herfra til hit til hit. Så vi starter i dette punktet og slutter i dette punktet, og da blir da resultantvektoren denne vektoren som starter her og slutter her. Dette er også vektoren A pluss B. Vi kan se at vektorkomponentene til den vektoren her nå, de er gitt av vektorkomponentene til A og B addert hver for seg, altså hver komponent for komponent. Vi ser her har vi, dette blir x-komponenten til A pluss B, og det er lik vektor A, den lengden her er vektor A sin x-komponent, og den lengden her er vektor B sin x-komponent. Så vektor A sin x-komponent pluss vektor B sin x-komponent, det gir den hele lengden her som er vektor A pluss B sin x-komponent. Og det samme gjelder på y-komponenten. Dette er vektor A sin y-komponent, og den lengden herfra til hit, det er vektor B sin y-komponent. Og hvis vi legger sammen den og den, så ser vi at det er lengden til vektor A pluss vektor B. Nå kan vi prøve å ta vektor B pluss vektor A, altså at vi tar vektor B først, og så tar vi vektor A. Det vi gjør da, er at vi bare tegner opp vektor B, så vi starter med vektor B. Og så tar vi vektor A og legger til fra det punktet der vektor B slutter, så vektor A nå starter i punktet der vektor B slutter, og da havner vi igjen i det samme punktet. Da kan vi tegne en vektor fra startpunktet til sluttpunktet. Det er da vektoren B pluss vektor A. Og det er da altså den samme vektoren som vektor A pluss vektor B. Så her spiller altså rekkefølgen ikke en rolle. Og når rekkefølgen ikke spiller en rolle i en matematisk operasjon, da sier vi at operasjonen er kommutativ. Så vektoraddisjon er en kommutativ regneoperasjon.
Nå vil jeg si litt om fortegn. For i det kartesiske koordinatsystemet her, så har vi både positive og negative retninger. Det som ligger på den ene siden av origo er positivt, mens det som ligger på den andre siden av origo er negativt. Og i videoserien om vektorer og vektorrom, så vi at dersom vi setter et negativt fortegn foran en vektor, så vil det gjøre at vektoren peker i motsatt retning. Og det kan vi nå gjøre med vektor b. Så la oss nå tegne opp vektoren minus b. Så vi har altså dette her er vektoren b. Da vil vektoren minus b være den vektoren her. Den vil dermed se slik ut. Den vil altså ha minus bx og minus by, som går i motsatt retning. Og nå kan vi da prøve oss med å ta vektor minus b pluss vektor a. Og så følger vi da altså samme prosedyr som vi gjorde i sted, så vi tar altså vektor a først, og så lar vi vektor minus b starte i punktet der vektor a slutter. Da havner vi her. Og det betyr at sluttvektoren vi får, det blir altså vektoren som går fra startpunktet, altså totale startpunktet, til totale sluttpunktet. Så dette her er vektoren a pluss vektoren minus b. Og da kan vi se at det, på samme måte som i sted, så vil det her komponentene, x og y-komponentene til vektor a pluss vektor minus b, det vil være x-komponenten til vektor a, den her lengden her, pluss x-komponenten til vektor minus b, og det er den lengden her. Og nå går det i den retningen som er minus, så derfor så ender vi opp med den lengden her. Og det samme gjelder for y-komponenten. Så den resulterende vektoren her, den har da altså komponenter ax pluss minus bx, ay pluss minus by, som blir lik ax minus bx, ay minus by. Så dette her er altså akkurat det samme som om vi hadde tatt vektor a minus vektor b. Siden vektorene kan peke i alle mulige retninger, også i negative retninger, så betyr det altså at vi ikke trenger å definere regneoperasjonen subtraksjon, fordi subtraksjon er det samme som addisjon av to vektorer med ulikt fortegn. I denne videoen her så har jeg nå snakket om vektoraddisjon, en regneoperasjon som tar inn to vektorer og skaper en ny vektor. Vi adderer hver vektorkomponent for seg, slik at vektor a pluss vektor b er lik x-komponenten til a pluss x-komponenten til b, og y-komponenten til a pluss y-komponenten til b. Vektoraddisjon er en kommutativ regneoperasjon, det vil si at rekkefølgen ikke spiller noen rolle. Og til sist så har vi sett at subtraksjon er det samme som addisjon av to vektorer med ulikt fortegn. Vi trenger derfor ikke å definere subtraksjon som en egen regneoperasjon, så lenge vektorene våre kan peke i alle mulige retninger. Så det er det jeg snakker om i denne videoen her. I neste video så skal jeg snakke om skalarmultiplikasjon, så vi ses der!